Ja, og videre. Ja, det er snart et år siden nå. Ja. Hvis man er den da, var nesten nede i spagaten. Og jeg sa bare, nei, vi får se den når det har gått et år. Jeg er høy, jeg tror jeg er sånn 40 cm unna. Det er ikke dårlig da, for da greier du å ha kukken nedi. Ja, akkurat. Faen, gutter, her går det nå. Blir der alene, jeg, gutter. Ikke tenk på det. I won't. Legg meg bort i hjørnet, ja. Helt alene, nei, nei. Jeg kommer! Oi! Det gjør så vondt, det. 5 minutter. Han er nervøs for han Louis, bro. Han gjorde det, ja. Hvor ble det her, da? Hæ? Nei, nå er jeg dum, ass. Ja. Da har du blitt skutt fra. Hei! Legg det nest. Nei, den der! Nei! Nei! Og så stemmer du på meg etterpå! Andre gang i dag at jeg er litt trøtt av deg. Ja, men du kaster en C4 etter meg. Hvem er det som stemmer på meg? Du må jo se hvor du fyrer av smoken. Nei, jeg skulle jo treffe deg. Men du står jo rett opp og ned. Det her høres ut som Fog når han tilfeldig vil skyte folk i ryggen. Nei, det er ikke det jeg sier. For det var ikke tilfeldig. Og jeg så det var med vilje. Jaha, det her var med vilje. Nei, det er det sykeste jeg har opplevd. Men du kastet C4 på meg 2 ganger. Ja, det er en uskyldig spøk. Men drepe folk, det har konsekvenser. Så bruker du liken litt som skjold. Det her. Du skadet du, Ole. Ja, nå kommer det nå. Jeg dø. Det var karma.